Vi gjør oppmerksom på at programmet kan virke støtende. Altså, jeg ikke så glad i McDonalds, altså, men siden de ville. Ja, det er sånn, sånn skikkelig. Det er sånn billig. Billig og sånn. Det er god mat. Vet du hva Feffe sier? Han sier at... Vet du hva Feffe sier? Han sier vi bare skal spise biff og sånt. Nei, Eva, hvordan bruker man det her? Skal vi se, altså her sånn, så kan man velge menyer. Nei, kan ikke du bare kjøpe den? Ja, ok, hva vil du ha? Du vil sikkert ha noen sånne storfe-greier, du da. Ja, jeg vil ha noe jævlig digg, altså. Det er jo sånne der premium-bryr og sånt her, så bestiller du det. Ja. Jeg vil ha medium pluss. Nei, fysj av meg! Dette vil jeg ikke ha. Jo, hva er det du snakker om? Det er som, ser du hva man har? Det er jo bare brød, det er så jævlig senkt. Osten, det er bitteliten burger. Skjerp deg da. Fy faen, hva er dette for meg? Bare ikke klage på alt. Jeg klager ikke, jeg sier bare min mening. Dette er ikke bra. Skal jeg ringe Feffe eller? Hva kan vipse over pengene som kommer til å ta på ordentlig restaurant? Dette er ordentlig restaurant. Nå må du være en god mann nå da, og så ta og spis burgeren din og hold kjeft. Det er sikkert masse drit i den burgeren der. Så du en støgge kjæring og stå og jobbe der, eller? Jeg stoler ikke på det her. Dere begynner å lage noe ordentlig mat her. Vet du hva? Jeg blir faktisk sendet privat mail. Kan dere få noe vett inn i skallen på han der, eller? Ja, hvis du får vett og forklare hva som skjer. Ja, han bare skal krangle, og han truer dem, og han truer meg, og jeg vil bare spise, liksom. Jeg er så lei. Hva som foregår da? Nei, jeg vet ikke, jeg ville bare spise her, men han bare klager og er forbanna på maten hele tiden, og så truer han dem, og så truer han meg, og... Nei, jeg bare orker ikke mer av han. Kan han si for noe da? Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke fulgt med. Så da er det best å ringe politiet med en gang? Nei, det er ikke jeg som har ringt. Du som tar meg imot? Ja, jeg så dere. Du vet ingenting som skjer på at han klager på maten? Nei, ikke noe annet enn det, enn at han tror... Å, ja, ikke sant, Hans, du ser jo det, han slår rundt seg og bare heter rabalder, jo. Nei, ikke sant. Ja, men greit. Bare ta livet ut med ruiner du, så skal jeg snakke med han. Ja, det var jævlig kaldt. Prat med meg. Hvorfor det er? Nei, jeg er ikke ferdig med maten min. Legg fra deg der greie maten. Det er ikke mat engang. Fy faen. Kompis. Altså... Nei! Shit, nå slutter du. Hva faen er du? Hva faen er det du gjør med damaen min? Dama di? Hvilken dame snakker du om? Hva faen? Nei. Hva er det du holder på med? Nå venter du inn. Hva er det du har gjort med damaen min? Nei, vent inn her du. Hva er det jeg har gjort med damaen min? Så har du noe av det helt ned. Sett du deg der? Fy faen, jeg... Vent du. Kjører du BMW, eller? Jævla taper. Du har blått på hjemme. Hold kjeften din, da. User joined your channel. Over. Ja. Hva er det du holder på med? Jeg vil bare spise. Rett ut i BMW-en min. Ok, ja. Jeg har tatt dame di? Ja. Jeg har ikke tatt noen dame. Nei. Kjører du din BMW-en der, eller? Au, hva faen? Oi! Ja, problemet. Kom, vi stikk. Nei, der feiler du. Sandra, nå kommer du til bil, så stikker vi herfra. Jeg gidder ikke det her. Nei, vi kan ikke... Helt seriøst. Hva er det du holder på med? Hjelp! Jeg er redd. Du er redd? Hva faen? Du, det er ikke... Kommer du til?
Nei. Ja, det her gidder jeg ikke. Jeg nå... Ut av bilen! Ut av bilen! Du går først. Spring. Ut av bilen! Kom ut! Du hørte han, ikke sant? Ut av bilen? Og du trekker deg unna. Du trekker deg unna. Ut av bilen. Henda opp! Henda opp! Sandra, kom hit. Hva er det? Hva er ditt problem? Henda opp! Du skyter deg! Få ned. Du må holde deg langt unna de. Au, hva faen? Nå ligger du i ro. Sånn. Kjempe. Jeg har ikke gjort noe galt, jeg. Au. Det er damen min. Er det tuffen et skjul? Ja, hva er problemet ditt? Jeg har ikke gjort noe. Hva har jeg gjort? Hva har jeg gjort? Hvorfor vi har arrestert? Han har vært utro. Ja, men du fikk klar beskjed, og så vi la deg ned i bakken og holdt deg nede, og allikevel så presterer du å sette deg inn i bilen og kjøre. Og vi var der gjentatte ganger om å komme ut av kjøretøyet. Det gjorde du ikke. Var der gjentatte ganger om å stoppe. Det gjorde du ikke. Rygger ut, smeller rett i gjerdet. Hva hadde skjedd om det var fotgjenger her? Ingenting. Ingenting, nei? Nei, dere BMW-sjåfører. Du hadde jo faen meg knusen så jævlig grenseløst. Ja, da har du det den der fjotten der borte gjort. Ah, fy faen, du, jeg er ikke noe fjott, jeg tjener mer penger enn det du gjør. Ah. Det er gøtt. Nei. Kom her, du, da må vi. Du skal stå her, du. Kom igjen. Bare ta tak igjen, og så giv det mot. Kom igjen. Jeg bare sitter her og ler, jeg. Hei. Nei, går det bra med deg, eller? Ja, jeg fikk jækla vondt i nakken etter jeg rygget rett inn der, egentlig. Ok. La oss se. Har du noe kjennskap til han føreren, eller? Ja, det tenker du på han i BMW-en. Eller i den Porsche. Han har noe kjennskap til begge to, egentlig. Ja. Så først gjør han BMW-en da. Ja, nei, han er en jeg har holdt på med. Så han i den hvite BMW-en er en du har holdt på med, eller holder på med? En jeg holder på med. Ok, og han i den Porsche? Ja, det er eksen min. Han ville at vi skulle ta han ut og spise. Ja, han er sånn syk, sånn der pappa-gutt. Så da tenkte jeg å få prøve å snu han rundt til å kanskje like Mac-en litt sånn andre ting. Prøve å hjelpe han bare. Ja. Ja, se. Er det noe... Er det noe spesielt her, som du ønsker at vi skal vite om? Jeg visste jo ikke at han, typen min, hadde blitt så forbanna, da. Og ikke hørt på politiet og krasjet bilen sånn, med meg inn i noen greier. Så det var en ny side av han. Ja. Nei, jeg vet ikke hva som helt skjedde der. Nei, egentlig ikke jeg heller. Nei, men skal vi se...